Har du ballett? Ja, jeg har ballett. Ja, en ballett. Ungdomlig. Det kommer noen fra TV som skal filme meg. Kan du si fra noen? Det skal jeg gjøre. Hei, jeg fra Kanal Minus, og jeg skal bare filme her. Greit. Mandag, Kanal Minus. Skal jeg snakke med musikkinstitutøren? Fort som mulig. Ja, i dag. Hva skal jeg få? Mamma, tant. Ikke en fin. Ja. Vi tenker ikke der borte. Det er bare lys. Ja. Ikke røre noe. Direkt inne fra Øystein museum. Hva er det best? Hvordan har vært det? Kan være sånn at det er museet. Hvordan har vært museet? Hvor mange sikkerhetsfaktorer har du på museet? Det var alt du rakk for denne gang. Takk for oss. Vi synes. Ja, det er mammetan nå. Mammetan, sier du? Ja, skal så se. Nå skal jeg se her. Mammetan er ikke her. Nei, jeg forstår ingenting. Hallo, her nå nettopp i sted. Nei, beklager. Mammetan er vekke. Hæ? Er mammetan vekke? Mammetan er vekke. Hallo, er det politiet? Ja, det er konstabel Jenny her. Mammetan er ved stualet. Hva for noe, sa du? Hva hadde egentlig så lurt å stjele denne mammutan da? De får han tilbake. Tenk hvis de blir ferske så de kommer i fengsel. Nei, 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 nei. Tar du den der, og så tar du ut av den. Mammetan er vekke. Et ekstra ring for Kanal Minus. Nei, men da skal jeg... En mystisk person i resepsjon? Nei, men da skal jeg gjøre alt i min makt til å se om jeg kan finne ut hvem det er. For jeg har gjerne lyst til å komme i kontakt med den personen.
Nå har jeg aldri sett på maken! Bisken, søte bisken, søte bisken. Fort, fort! Kom igjen, folkens! Nå går vi og tar den! Nå tar vi den! Dette her er... Vi kommer til å komme i fengsel for dette, kanskje i 100 år eller 1000 år. Vi skulle aldri ha gjort dette her. Dette her er... Det går fint. Ja, men... Vi har gjort han til å vare ut denne gutten her. Kommer til å komme i fengsel på dette her. Det går fint. Jeg lager motgift. Hvor blir han av? Hvor blir han av? Se! Fotspor! Nå tar vi han! Nå tar vi han! Se hva jeg fant! Mammetann! Så det var virkelig en mammetann, altså. Og hvor skal dere to hen, da? Dere to er arrestert for å ha stjålet en mammetann. Så dere skal rett og slett i fengsel, dere. For å si sånn. Vent. Har dere motgift? Ja. Siste nytt. Mamma.rett og alt skrevet i gammel. Hilsen, Molde. Takk.